Jadå. Hallo, den liker jeg. Velkommen til andre episode av Speed Build Challenge. På en eller annen multiplayer server. Med Sabin 2002 og Max Wolf. Wolf. Yay, hei. Yay. Nå er det på tide at vi skal velge den nye kategorien. Grønn er Elim... Hvem som vant? Ja. Det var deg, Sebastian. Yes! Nei! Jo. Ok, nå er det da Max Wolf som skal velge hvilken farge. Blå. Blå? Ja. Blå. Det er da publikum skal få se hva det er. Publikum skal få se hva det er. Det er... Og der var du. Det er moderne hus. Åh! Dere kan få komme bak her og se hva de andre kategoriene var. Jeg tror jeg kommer til å banke opp Niklas nå. Nei. Skip. Gamle hus. Små. Ja. Åh, hvorfor valgte jeg ikke rød? Hva var det? Skip. Skip. Og det er mye lettere å lage. Jeg satt plutselig opp. Volumen er veldig. Nei, okay. Nymoderne hus. Yes, Funkis hus. Jeg har opp masse bilder her på internett av Funkis hus. Så jeg håper dere... Bare så dere vet det, dere må gjerne lage gress og sånn da. Så du skjønte hva jeg mente. Jeg er ikke god til å bygge hus. Men da setter vi i gang. Nei, jeg er ikke klar. Nei, ikke ærlig. Slutt. Ikke, sett på. Nei, da har jeg ikke begynt. Hvor er den der? Der da. Ok, det er masse kule ideer her da på nettet. Are you guys ready? Nei. Well, are you guys ready now? Nei. Jeg tror jeg er ready nå. Starter. Tre. Vent litt, jeg trenger to ting til. En. Null. Da setter vi på... Da sier jeg klar. Ferdig. Go! Så starter speedbuilden og straks. Kos dere. Kos dere? Jeg har ikke vært å finne noen blokker en gang. Thank you.
da skal jeg vise frem litt her. Ja, jeg bygger ferdig gulvet mitt i hvert fall. Nei, jeg bare fortsetter. Dere skal ikke stoppe nå. Se litt sånn hvordan det er blitt på 15 minutter da. Vet du hva, her oppe ble det veldig sånn der... Jeg er veldig interessert i å se hvordan det ble sånn. Oi! Ble, time fått... out! Stopp tida. Jeg ble kicka eller noe. Connection lost, time out, står det. Du må logge inn igjen. Ja, men også svarer ikke. Ja, jeg tror vi må stoppe tida litt. Ja, da har jeg gjort det. Da får Niklas et lite forsprang, da. Da må få lov. Åh, hvorfor det? Siden han satt så stort. Nå er jeg pl... Hæ? Hva er jeg? Du ligger så godt da, Sebastian, så Niklas må få litt ekstra tid. Hvorfor det? Oi, det ble nice, Niklas. Hva gjorde han? Nei, det kan du se etterpå. Hvorfor kommer det sånn der connect... Already connected server hele tiden? Er ikke huset mitt stort? Eller er det mindre for å få tid, ja, men... Ja, men du, det er litt mindre enn Niklas sitt. Får jeg skrive passordet? Jeg vet ikke, hvis ikke du kan bevege på det. Ja, logg. Hvis det står noe i chatten med gul skrift. At du må skrive et eller annet. Så, seksuell logg inn. Så må du vel tepa til meg? Ja, da må jeg først være på... Å, riktig. Survival creating. Pika. Pika, pika. Er det pika network jeg er hjemme på nå? Nei, det er det vel ikke. Jo. Eller? Jo, det er vel det. Oi. Sånn, jeg er tilbake. I'm back. Kom igjen, back in business. Skriv det, skriv det, skriv det, skriv det, CPA. Ja, men det er, jeg står her utenfor. Jeg står i og bygger husen. Åja, du går og logger inn på samme sted, ja. Da er du tilbake igjen, da starter jeg tida igjen. Ja. Så er det sånn waffing her. Sånn, da er vi tilbake. Waffing om jeg vil! Og da er vi... Time out! Hvorfor det? Jeg vet ikke, kan jeg lost time out? Herregud, fiks det internettet ditt, da. Internettet mitt er fint, jeg snakker med dere. Vi ser Minecraften din, da. Er det ikke bare han som må... ...resten? Jeg skal få bonus til etterpå! Det stopper tida, ok? Slapp av. Du bare får videoen til å bli lengre. Da går jeg tilbake og setter på speed igjen, sånn at det ikke tar så veldig lang tid til... Nå er jeg inne. Nå står det. Sånn. Bye.
Ja, da skal vi ta en ny kikk. De har fått 10 minutter ekstra tid, fordi jeg ga dem en vanskelig oppgave. Eller de klarte å velge en ganske vanskelig oppgave. Så vi er først her og kikker hos Sebastian. Hvorfor det? Han ser det veldig bra ut, altså. Oi, kanskje ikke jeg skulle hatt fakler? Hvis i Funkis hus har det, vi. Hvis i Funkis hus bruker fakler, får det win. Det her ser ganske bra ut, Sebastian, bortsett fra okay, det jeg sa med wood og sånn. Oi, Niklas, dette her var kult. Spent på det som er inne, da. Oi, her var det i hvert fall kult, da. Er det hovedinngangen, eller Niklas, her inne, under? Jeg vet ikke. Oi, jeg klarer ikke å lukke igjen døra di. Bare må se. Oi! Urett! Og han sier han, jeg vinner. Er det her hovedinngangen, Niklas, her inne? Eller er det en dobbeldøra? Nei, det er den dobbeldøra. Ok. Og her inne hadde jo passet bra han med en trapp opp, da, Niklas. Han sier at han taper, da. Vet jeg. Nice. Han kommer ikke til å tape han, da. Og her er det da veranda, som du sa. Eller, jeg må bare ha litt utover, lys her. Eller trapp opp her, da. Han vil ikke hjelpe henne. Nå, slapp av. Jeg har bare litt... Han trapp opp av begge steder. Ja! Det var faktisk god idé. Det hadde jeg egentlig tenkt på. Sebastian sin ga Niklas noen hint. Kanskje jeg kan gi deg noen hint også? Nei, det er ikke block of gold jeg kan ha. Det er god block, egentlig. Hint. Du har det egentlig veldig bra, Sebastian, så jeg har ikke noe hint til deg. Eller? Oi! Du, Niklas, kan jeg få se på andre etasjen? Den? Ja, eller ja, det var vei inne, jeg kan gå inn døra. Da må du knuse deg ut. Sånn her. Eller opp, da. Nice, her oppå, da. Det er der det skal være soverom, skjønner du? Og så var det enda en etasje oppå her. Da fikk jeg et nytt hint til deg, Niklas. Bak oppe her, liksom. Skal det være noe her, som trenger vegger? Hvor da? Her. Jeg tenkte jeg skulle lage en veranda som stakk ut litt. Ja, ok. Og det samme skal jeg gjøre her. Men den øverste ekstra delen her, det tårnet på en måte, kunne vært veldig nice hvis du hadde byttet ut det til wood. Hvor lang tid har vi igjen? Hva da? Hvis du hadde byttet ut hele det øverste tårngreiene med wood. Åh! Andreas, hvor lang tid har vi igjen? 6,5 minutter. Hva kan jeg rekke da? Jeg bare begynner. Tror du det ser bra ut da? Ja. Og Sebby også, kanskje bytte ut noe greier med noe wood. But I don't know. Men hvis du synes det ikke ble pent, da skal du dømme fra den første. Ja. Nei! Joks! Ja, men det var liksom jeg som sa det da. Men da setter vi tilbake til speed. Oh,
vi tilbake her, og Andreas. De er ferdige med å Andreas, bygge. Jeg hadde tenkt å lage liksom hus her, en del her også, men jeg måtte bare lage veranda i stedet. Nei, ja. Det var en smart løsning. Wow. Jeg synes vi starter med Sebastian. For det som vanlig, her har han Nei, vet du hva, vi starter nede vi. Vi går inn døra til huset. Jeg har ikke gått så søtt inn. Vi kommer inn her, det er fint og åpent. Det er en dør her som så veldig fin ut. Da kommer vi inn til garasjen. Og her inne har vi da en bod eller noe sånt. Ja. Og så har vi da et tomt rom her. Ok. Jeg har sett litt faklere. Som det er vindu til, oh my god! Åh, ja, det er det. Faen, det har jeg glemt. Og hvis du lurer, er det her skapdører med håndtak. Hvordan fikk du det, ja? Jeg bare satt ned sånn, og så snurret jeg. Ok. Da har vi et fint kjøkken her. Med spring og greier. Ja, greier og greier. Det er ganske så funkis trapp oppover her. Yeah. Glassgjære. Sånn har onkelen og tante mi også i deres ekte hus. Glassgjære oppover trappa. Eller oppå toppen av trappa min, ja. Sånn som det. Et veldig fint og luftig soverom med mye vinduer. TV! Ja, lille TV-en min. Liten TV, vet du. Det står sånn, det er liksom 3x2 meter svær TV. Ja, det er det. Jeg kan ikke se. Tenk om en TV hadde vært like høy som deg, og en og en halv deg så bred. Det er det som er større. Det var en på Elkjøp en gang som var sånn. Det så som jeg var med i Avatar-filmen. En fin liten veranda. Som jeg ikke har satt i noen møbler igjen da. Og så en annen veranda her som var oi. Her blir det grillefest og party. Ja. Fint design på huset. Ja. Opp. Så er det mitt. Max Wolf. Vi kommer inn døra, får et fint og luftig rom. Som det ikke er noe i. Med en liten veranda her. Ikke noe trapp opp. Dette er ordentlig nymoderne. Vi må fly opp med jetpack. Ja, hadde tenkt å ta trapp opp begge steder, eller? Jeg må fikse en ting. Enda? Det er ikke sånn, jeg må bare sånn som vi kommer opp her. Ja. Og en fin veranda. Og så litt sånn, kan man... Og så da var jeg. Det skulle vært sånn, da. Og her oppe kommer vi da opp til hans fine soverom. Til med også en fin veranda her ute, med fin utsikt over naboen. Ja. Jeg synes min var mer funkete. Jeg synes mitt var mer funkete. Oi, særlig close. Fint da. Gikk alle ut. Hvem tror du vant? Er det mulig bare? Den er nok, jeg tror den er på igjen nå. Ja, den er på igjen. Ja. Oi. Hvorfor kom jeg plutselig inn her? Nå er jeg på Skyblock-verden vår. Joiner du feil, vet du? Neida, men jeg bare trykker på det. Men uansett. Hvem vant? Meg. Nei. Jeg tror det blir Niklas. Jeg var ikke helt fornøyd med min, egentlig. Jeg var nok med å fornøyde over konseptet til Niklas, men han ble ikke ferdig. Sebastian sitt var ferdig, litt rotete. Rotete? Ja, litt masse sånn to veier inn fra garasjen, og det ene stedet var liksom masse svære rom. Men det var fordi jeg ikke rakk å gjøre noe annet, men... Men husk på at jeg bygde mye større hus enn han, da. Ja, Niklas har så større hus. Og hvilke lengre tid?
Ja, ja, men... Fikk han lenger tid. Ja, bittelitt da, fordi han lå lenger etter deg. I hvert fall 2 minutter nesten. Ja. For jeg brukte 1 minutt hver gang. Ja, ja, men du hadde jo ikke blitt mer ferdig av det. Jo. Ja, slapp å diskutere noe. Men... alt i alt... En kjapp hodetenkning her. Tenker du noe, eller bare later du sånn? Jeg tenker noe. Ja. Greit. Jeg har bestemt meg. Og vinneren ble, ja, Niklas. Yes! Hva ble jeg på dette? Jeg kjøpte det på bygget. Herregud, du vant jo flygreiene. Ja, men det var dritstøkt. Det var det her og mamma. Ja, i hvert fall, legg inn en like hvis dere likte videoen, og kommenter og subscribe, så snakkes vi i neste episode. Jeg synes vi tror finnes. Ha det bra. Si ha det.